buss. Busstopp. Det er ikke buss her, men. Ja, jeg har gått så langt, så kan jeg gå resten nå. Hei! Følg deg Gipsen på telefon. Prøv å finne frem til Holmsve. Jeg har gått ifra Vera. Mer som langt å gå. Så jeg har litt travel, for jeg må finne frem til Holmsve før adventskalenderen blir. Så jeg må bare gå. Hela til Per Spelmann. Dere har gått i... Dere er ikke Holmsve. Nei. Blæs, det er snart mørkt. Åh, vi må fortsette å gå. Kom igjen. Det er mørkt ut, og det er mer som begynte å gå på lang tid. Vet du, jeg droppet det gipsen her, altså. Og gikk på magefølelse i stedet. Fant det var mer magemål enn batteri hjemme på telefon. Jeg begynner å kjenne igjen meg sånn smått. Jeg lurer på om vi skal gå over veien igjen. Så... Vi går over og sjekker. Kom da! Det ser veldig kjent ut her, altså. Jeg tror vi på rett spor. Ned til, synes du? Vi huser jo der. Det står faktisk Holmsve. Det står Holmsve. Vi på rett vei. Jeg tar oss og sjekker borti han her, da. Hei. Tror sannelig vi fra meg. Altså, nissen da. Jeg skulle nesten tro den vest vi kom. Altså, jeg kom. Her har vi en møtt. Jeg går inn. Mer å være på hverandre her. Det er det jeg tenker på. Du vil se, dere må få dere en oppgave. Boka mi. Samme boka. Du vil se. Nei. Her er jo faktisk på første siden. Hva handler julen om? Den handler om å ta vare på hverandre og være gode og snille. Står det her. Så faktisk dagens oppgave, det er ikke et spørsmål. Det er mer en praktisk oppgave. Jeg tenker det at til i morgen så skal dere gjøre noe som er bra for noen annen. Det kan være alt ifra noe stort til noe veldig, veldig lite. Det kan være at du hjelper gamle dame over veien,
Du kan få på besøk til bestemor. Du kan gi mor din en klem. Gi en kompis et kompliment. Skriv noe fint til noen på Facebook. Send en koselig melding. Uansett, en bra ting gjør det for noen. Og så tar dere og skriv hva dere har gjort, og så sender jeg til oss på innboksen. Alt teller, og alt gir et poeng. Så får vi en fin start på kalenderen i år. Tror jeg vi ses om deres. Ha en fin dag, formiddag, ettermiddag, kveld, og så snakkes vi i morgen.